Grensa er stengt. Det siste flyet med arbeidsinnvandrere har landet for en stund. Og om to veker kan Norge knele. Er det virkelig ingen som har bruk for 200 000 ledige fra NAV? God morgen og vel møtt til Politisk kvarter. Jeg heter Ingunn Solheim. Målet med denne sendingen er å finne ut om det går an å tenke nytt for å få brukt folka som bor her mer, og arbeidsinnvandring mindre. Men det kviler på et premiss, arbeids- og sosialminister Torbjørn Røe Isaksen, om at dette nettopp er et mål. Er det det? Jeg mener det er et mål at vi skal få opp, ja, det er vel selvbergingsgraden man kaller det når man snakker om landbruket, at vi skal få opp den også når det gjelder faglært norsk arbeidskraft. At vi skal ha flere fagarbeidere, flere ungdom skal velge å bli fagarbeidere. Absolutt. Færre arbeidsinnvandrere? Det er ikke sikkert at det blir færre i antall. Vi trenger også arbeidsinnvandring i et rikt land med en økonomi som har gått så det suser. Men at vi ikke lar enkeltbransjer eller enkelthåndverksyrker dø fordi vi har for dårlig rekruttering, det må vi passe på. Og at ikke vi lar enkeltbransjer bli dominert av useriøse, nærmest kriminelle aktører. I går så hørte vi fiskeriministeren be folk melde seg til Lofotfisket, som vanligvis lener seg på nettopp arbeidsinnvandring. Og det hørtes ut som det bare var å ta en telefon nordover og sette seg på første fly. Og det har permitterte Oscar Gørni virkelig prøvd. Jeg heter Oscar Gørni, jeg er 23 år, og jeg kommer fra Fredrikstad. Jeg er utdannet industrimekaniker, men i fjor så ville jeg prøve noe nytt, så da begynte jeg å jobbe som bartender og servitør, men jeg ble permittert før jul. Men jeg elsker å fiske, og det har alltid vært en drøm for meg å bli med på skreifiske. Så nå er jeg villig til å flytte nordover i en periode for å jobbe og delta under årets skreisesong. Jeg har vært i kontakt med over 16 forskjellige fiskebruk, men så langt har jeg enda ikke blitt tilbudt noe jobb. Jeg har fått høre at jeg er overkvalifisert, selv om jeg aldri har jobbet på et fiskemottak før. Jeg er veldig motivert for å jobbe på et mottak og villig til å oppleve og lære hvordan det kan være å jobbe innenfor fiskeriindustrien. Det er mye bedre det enn å være permittert her nede i Fredrikstad. Ja, så får vi se om denne jobbsøknaden nådde fram. Det var i Lofottidene at Oscar Gørni først fortalte om jobbjakta si. Professor i samfunnsøkonomi Karen Helene Ultveit Moe, hva fortell tilfellet Oscar deg? Det forteller meg at vi ikke har et så velfungerende arbeidsmarked som vi ønsker, som burde legge til rette for at de som blir ledige, faktisk da kan få en ny jobb når det også er steder i landet hvor det er økt etterspørsel etter det. Og så er det litt spesielt i den situasjonen hvor det er de samme stedene i landet hvor man sier at man må ha arbeidsinnvandrere. Og så er jeg i utgangspunktet helt for arbeidsinnvandring på et prinsipielt grunnlag. Jeg synes det er flott. Men jeg er enda mer opptatt av et velfungerende arbeidsmarked, og så er jeg opptatt av at vi kan ha et mest mulig åpent samfunn, og i øyeblikket så er vi i en situasjon hvor da det å ha åpne grenser for med arbeidsinnvandring, det har en slagside, for det gir importsmitte, det gjør at skolene må gå over på digitalt, barn får ikke gå på skolene, barn får ikke gå på fritidsaktiviteter, og store deler av næringslivet for øvrig må også da være lukket. Slik at hvis det ikke hadde noen, så det blir jo en prioriteringslist her, og det blir annerledes også i den situasjonen. Men i utgangspunktet så er kanskje aller viktigste at det er et eksempel på at vi har ikke et arbeidsmarked som fungerer godt nok. Og det er i og for seg ikke noe nytt. Sånn har det vært i mange år. I Norge så sier vi at vi er veldig gode på omstilling, men det er vi faktisk ikke. Vi har en lang tradisjon for at vår omstilling, den skjer i stor grad ut i passivitet, og kommer til syne i det jeg vet at da statsrådene kaller for helserelaterte ytelser, og jeg vil kalle det fordekt langtidsledighet. Og jeg er også veldig redd for at på slutten av det vi nå holder på med, på slutten av koronakrisen, så sitter vi igjen med mange som har vært ute av arbeidsmarkedet alt for lenge, og mistet ankerfestet, og det vil bli veldig alvorlig. Det handler både om at vi da mister skatteinntekter, og at vi får økte offentlige utgifter. Men ser du ingen tenkt til at regjeringen deler den analysen din? Jeg er ganske sikker på at delen av regjeringen regjeringen har tidligere vært veldig opptatt av at det er manglende mobilitet. Men nå er det et krafttak, og vi er opptatt av å tenke på mange områder.
Det bruker store ressurser på kompenserende tiltak i forhold til bedrifter, i forhold til arbeidstagere. Vi er opptatt av å tenke nytt, og er det et sted hvor jeg mener man burde tenke nytt og ha mer kraft, så er det når det gjelder samarbeidet mellom NAV og arbeidslivet. Og her har jeg også litt bakgrunn fra noen utvalg, og har sett dette nytt sånn nede på nært hold. Her mener jeg at man allerede for et år siden, da man så at nå får vi en spesiell situasjon, ikke et par måneder, men over lengre tid, så må man begynne å tenke nytt i mange av de bedriftene som har vært så avhengig av arbeidsinnvandring. Røy-Isaksen. Ja, altså for det første så må jo noen gi Oscar en jobb. Altså, da tenker jeg på en hel bransje som bare må kjenne sin besøkelsessted, og så skjønner jeg sikkert de fleste at en industrimekaniker som han er, han kan ikke leve resten av sitt liv på 4 måneder med skreifisk i Lofoten. Men her burde man jo som bransje kjenne besøkelsestiden sin, fordi at man får ungdom interessert i en av de viktigste næringene i Norge. Så, ja, så, der fikk han en god referanse fra arbeids- og sosialministeren. Herregud, hvis det er lov å si. Og så nummer to, så er jeg enig med Karen Ultveit Moe i at vi har for lite mobilitet i arbeidsmarkedet. Jeg er litt usikker på om det er liksom den helt presise diagnosen akkurat nå. Både fordi at vi har veldig mange permitterte, som mange i hvert fall skal tilbake til jobben de har hatt. Og fordi at akkurat nå så er jo ikke mobilitet det vi ønsker mest. Men la oss ta et eksempel. Altså, vi har i mange år hatt en situasjon hvor nord i landet særlig skriker etter arbeidskraft. Masse verdiskaping, industrieventyr i de 3 nordligste fylkene våre. De skriker etter faglært arbeidskraft. Vi klarer ikke å fylle opp, selv om vi vet at andre deler av landet, så er det folk med den kompetansen de trenger som kunne fylt de jobbene. Men der er det jo, nevnte du stikkord mobilitet. Din forgjenger Anniken Hauglie sa jo i 2018 at nå skal NAV, sendte brev, ga streng beskjed, NAV må bli strengere. Folk som ikke vil flytte kan risikere å miste dagpengene. En regel som alltid har vært der, men den har vært kvilende. Hvor mange har mistet dagpengene sine fordi de nekta å flytte i 2020? Det har jeg ikke oversikt over. Og jeg tror også at de akkurat... I 2017 var det rundt 30 personer. Ja, det er nok ikke mange, men det har også vært flere. Det er helt riktig at under denne regjeringen så har det vært flere runder, og også prosjekter, blant annet på Innlandet, hvor man har sett på om man skal praktisere dette enda strengere enn i dag. Gjør dere det? Sengt. Nei, altså, men jeg mener at akkurat i denne situasjonen, nå, som vi er i akkurat nå med koronakrisen som slår inn i økonomien, så er ikke det det mest relevante spørsmålet. Bare for å ta akkurat det eksempelet vi har nå. Hvis du er permittert fra en restaurant i Oslo, så er det ikke, gir det ikke mening at NAV skal si «nå flytter du». Med å selge leiligheten din fordi det er lofotfiske i 4 måneder. Det er, også for det første så vil vi at færrest mulig skal bevege seg utenfor kommunene sine fra de områdene på Østland hvor det er høyest ledighet. Men sånn, generelt så mener jeg at vi må bruke de som litt pent heter mobilitetskravene i NAV mer. Vi må sørge for at de delene av landet... Jeg bare lurer på om dere har begynt å gjøre det siden dere sa det, ja, altså, for 2 år siden. Det er, altså, NAV praktiserer dette strengere, men jeg har ikke tallene med meg på hvor mange det gjelder. Ok. Men, ja. Den står. Ultveit Moe. Jeg tenker at dette her handler ikke bare om arbeidstagerne. Det handler vel så mye om arbeidsgivere som har gjort seg helt avhengig. De har lavet seg en forretningsmodell som baserer seg på at de må ha inn da cohorts med arbeidsinnvandrere på nytt og på nytt. Og det er helt klart at det å be noen om å skifte bare fordi det er krise et par måneder, nei. Men jeg mener at de burde sett sin besøkelsestid allerede i fjor, og det er god grunn til å gjøre det nå, i forhold til at de da eventuelt må da begynne å legge om arbeidet på andre måter, og med den, på den måten også da støtte opp under og bidra til at folk kommer i jobb. Men du... Det er en dugnad øyeblikket, og da er det slik at man kan ikke insistere på at ja, vi har alltid gjort det sånn. Det er ingen som gjør ting nå sånn som vi alltid har gjort det. Men du, det var et godt stikkord. Bare en saksopplysning inn i dette, for at det vi ser, altså NAV i Nord og i Nordland har mobilisert og har nå lister over folk de mener nærmest på dagen kan gå inn og hjelpe til i lofotfiske. I hvert fall 50 der, personer. Ja, men problemet er at de har jo ikke fått, altså selv 50 personer har de ikke klart å få jobb til. Nei. Så det tyder på at her er det ikke hverken mangel på arbeidsledige eller permitterte nordmenn som vil bidra, eller NAV som tilrettelegger. Akkurat her er det nok bransjen som ikke ønsker dem, fordi de mener at det er en forutsigbarhet. La oss ta inn en representant for bransjen og arbeidsgiverne. Nina Melsom, NHO, du er arbeidslivsdirektør der. Du hørte utfordringer fra Ultveit Moe, men jeg vil ta med et spørsmål også. Dere drev en intens lobbykampanje for å få regjeringen til å lage tilpasset karantene.
regler og ikke la pandemien bremse arbeidsinnvandringen for hardt. Vi har blitt kjent med noen sms'er som Aftenposten fikk innsikt i. Hvor mange sms'er har det sendt for å få hjelp til å tilsette folk som bor her i landet i stedet for? Jeg har lyst til å starte med å si at det er viktig at den som trenger arbeidskraft, altså bedriftene, kommer i kontakt med de som trenger arbeid. Og sånn sett så er jeg helt enig i det som sies, at det må være nær dialog mellom NAV og næringslivet. Og i dag så er det et møte mellom grøntsektoren og NAV, nettopp for å se på hvordan man kan bidra nettopp til det, og det er også god kontakt med mellom fiskeriindustrien og NAV. Ja, men ta tak i akkurat den konkrete situasjonen. Nå forteller Røe Isaksen her at NAV i Nordland har 50 stykk minst på en liste som kan stå klar for Lofotfiske. Vi hørte om Oskar som har ringt 15 fiskebruk. Hvorfor får de ikke komme til Lofoten og jobbe? Jeg tenker at det er veldig flott å høre om Oskar, og jeg tenker at det er veldig fint at det er flere arbeidstakere som er interessert og melder seg. Den historien vi hører, disse næringene, de ønsker å få norsk arbeidskraft som er i Norge til å jobbe for dem. Men så langt så har ikke de lykkes i stor grad med det. Og så er det jo sånn at hvis de skal få arbeidskraft fra NAV, så må de ha forutsigbarhet i den forstand at de må for det første må det være arbeidstakere som vil være der over lengre tid. Dette er jo sesonger som går over måneder, og da må de også vite at disse arbeidstakerne ikke slutter etter en uke eller to uker, fordi de enten trekkes tilbake til den opprinnelige arbeidsplassen sin, eller at de ikke ønsker å være der. Men er det der, Ultveit Mo, at vi... Ja, jeg bryter deg litt der, Melsom. Er det der Ultveit Mo, at vi må liksom tenke helt nytt, at du må kanskje i løpet av et år jobbe 4 måneder i Lofoten, og så jobbe 4 måneder en annen plass? Jeg tror i hvert fall man, ikke sant, det er jo allerede et regime å få til da arbeidsinnvandrerne som kommer inn, som de kjøper seg jo ikke, de selger jo ikke den leiligheten de bor i et annet land, og kjøper seg nytt i Norge, og da... gjør helt irreversible endringer. Så vi må tenke litt, jeg tror det er det med hvordan vi organiserer arbeidslivet. Der mener jeg at det er grunn til å tenke nytt, slik at vi på en bedre måte får lagt til rette for at folk kommer i jobb. Og så er dette her egentlig en veldig godt eksempel, for vi er i en situasjon hvor vi sier at, ikke sant, når vi går ut av krisen, så blir det til et annet næringsliv. Det er noen bransjer kommer til å ha skrumpet, andre kommer til å ha vokst. Vi kan ikke insistere på, ikke sant, det er svært mange av mine kollegaer som jeg er helt enig med, som har gått ut og sagt, ikke sant, vi kan ikke drive og permittere folk i aldri så lang tid. Vi kaster blåre øyne på dem, til dels så er de i jobber som ikke kommer til å være der når vi kommer ut. Så vi må prøve nå å få av det som bidrar til omstilling, og der mener jeg at det er, jeg synes at det blir mange sånn nytt vikarierende argumenter fra da virksomheter som da har lagt seg på et regime som er enklere og billigere, og da, det må vi da prøve nå å gjøre noe med. Ja, jeg tror kanskje, altså Lofotfiske er akkurat nå, men jeg tror kanskje det er et litt sånn dårlig eksempel på utfordringen vår, for at, tross alt det er veldig sesongbasert, og du skal kunne ha folk som kommer også når norsk økonomi går så det griner. Ja, men ta Verdan da. Bare presisere til det mer. Eksempelet. Ja, og da er spørsmålet til deg. Det gode eksempelet er der vi ikke har fagarbeidere fordi vi ikke utdanner nok folk selv. Mm. Ikke sant? Der vi ikke har fagarbeidere fordi fortsatt burde mange flere ungdommer velge yrkesfag. For vi har alt for mange som faller ut av videregående skole, særlig på yrkesfagretningene. Vi har kommet et stykke på vei med flere lærlingeplasser, men fortsatt så trengs det mye mer der. Men det er det jeg mener når jeg sier at vi skal ha en høyere selvbergingsgrad på fagarbeidere. Da er det ikke liksom bare disse korte, altså sesongarbeidskraften. Da mener jeg at vi må sørge for at de 10.000-vis med fagarbeiderne som norsk økonomi og arbeidsliv trenger, at vi utdanner flest mulig av dem selv. Mm. Til slutt, Ultveit Mo, hva er liksom ditt viktigste stikkord inn i det som kan bli en langvarig pandemi? Det er å få folk i jobb. Og vi må gjøre alt vi kan for å få folk i jobb.
snarere enn å la de være permittert og ledig, for hvis ikke så får vi en tapt generasjon. Får vi se om den beskjeden blir hørt senere i dag klokka 12, kommer regjeringen med nye krisepakketiltak. Politisk kvarter er slutt. Mitt navn er Ingunn Solheim.